Og nå så begynte jeg å få en mørk skygge innpå her, så tenkte jeg, ja, kanskje litt sånn stress. På mandag skal ikke jeg filme, da kan jeg ringe, må kanskje sjekke hva det er. Så blir den skyggen større og større. Så sitter vi og skal ha en scene hvor jeg da på et sted jeg veldig kjent, og skal skru på en lampe, så jeg, faen, nå ser jeg jo ingenting her nede. Og så kjenner jeg, nå går jeg rundt der redd, ja. Så ringte jeg til et sånt øyelege, eller de ringte meg til et øyelegekontor, og da sa bare hun I resepsjonen, sa han må bare til lege med en gang, og dette kan være noe da som heter, når jeg har lært meg, heter nett.